Jeg heter Bernhard. Jeg skal snakke litt om alger. Jeg er her ute på Valle i Tønsberg. Og kanskje ikke alle vet hva alger er, men alger, det er jo en ekstrem forskjellig gruppe av masse forskjellige eukaryoter og blågrønnbakterier som gjør fotosyntese. Alle disse eukaryotene har jo da spist en blågrønnbakterie, eller de har spist en annen eukaryote som har spist en blågrønnbakterie. Og så har det blitt en del av cellene deres. Og det er for eksempel sånn med brunalgene. De har to lag rundt kloroplasten sine. Dette her er en blæretang. Blæretangen har parvise blærer, og derfor er den veldig lett gjenkjennelig fra de andre. Og nå på våren så har den reseptakler, som er kjønnsorganene til algene. Denne her er en av de aller, aller vanligste langs kysten. Brunalger, de er mer beslektet med tørrrote enn de er med orkideer. De er også spiselige, det må du søke på. Fjærslå, en skikkelig vakker brunalge som er å finne nå på våren, fordi i sommeren så forsvinner den igjen. Det er en ettårig brunalge, og litt sånn tarmlignende følelse på kroppen. Den oppfordrer jeg hele Vestfolds befolkning til å komme ut og se på. Vi har en Facebook-gruppe, Alge Norge. Meld deg inn, bli medlem i Botanisk forening, og når koronaskiten er over så kan vi sette opp nye turer igjen, som vi gleder oss skikkelig mye til. Vi er en liten entusiastisk gruppe i Botanisk forening, spesielt under Rom Botanik-prosjektet, som ønsker å inspirere og glede oss sammen over disse rare skapningene som dekker Norges kyster og bekker.